Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen tilbake til Astroner. Jeg har gjort litt research, folkens. Jeg tenker ikke research i denne her. Å, nå stopp den. Skal vi se, jeg må hive inn igjen sånn. Sånn, og sånn, og sånn. Jeg har gjort en del research rundt spillet, for jeg føler liksom at jeg ikke hadde helt kontroll på ting og tang. Så jeg har gjort litt research og lært meg litt ting og tang, hvordan spillet fungerer, og så videre, og så videre. For eksempel, det er ganske idiotisk av meg å drive og printe ut det her Large Platform A. Og det er det jeg har lyst til å fikse i denne episoden her. Jeg har lyst til å bytte ut alle plattformene og rydde litt i basen, rett og slett. For jeg har som sagt lært noe nytt. Det jeg vil lage er den. Jeg fikk et lite hosteanfall her. Den jeg vil lage er altså den, Large Platform B, for den er mye, mye bedre, så jeg skal åpne den med en eneste gang. Vi trenger 3 resin på den, og jeg skal ha en del av den, så det har vi 2, jeg trenger mer resin. Skal vi se, hvor mye er der i den? Den er nesten full. Jeg kan se det er en sånn sirkel rundt her, som viser hvor mye soil der oppe i den tanken. Og det jeg faktisk skal gjøre, jeg skal lage en til canister, for jeg vil ha 2 canister på ryggen. Sånn. Og så vil jeg grabbe en til sånn. Ok, så da har jeg råd til 2 plattformer. Så jeg skal ta så printe ut dem. Hvorfor er det noe i veien? Skal vi se, jeg må bare flytte på litt ting her. Sånn, og så går vi inn i den. Og så Large Platform B. Print. Ok, hvor var vi? Jo, jeg trenger mer soil, eller jord. Så jeg skal bare ned i caven min, og så rett og slett bare hente noe jord ifra veggene eller et eller annet sånt. Så jeg bare tar noe i taket her, ikke? Så jeg må bare fylle opp de to tankene. Og det jeg også har lært da, det er det at hvis du, jeg skal stoppe og båre litt her nå. Hvis du ser på den sirkelen, så ser du det at det er på en måte 2 blå sirkler. Du har en hel blå sirkel, og så har du en halve blå sirkel. Og så ser du at den halve blå sirkelen har 2 hvite punkter. Det er rett og slett en indikator for canisterne mine, eller tankene mine. Så det vil si at hvis jeg fortsetter å hive inn jord her, eller fange opp jord, så kan du se at den ytterste sirkelen blir større og større. Og det hvite symbolet da, eller den hvite streken til venstre der, den bekrefter bare hva tid den første tanken min er full. Det er jo så genialt, da har jeg jo full kontroll over hvor mye jeg har oppe i tankene. Men jeg kan også se det her da. Du kan se at denne her er full nå, for den er helt hvit sirkel, og denne her er bare cirka en halve. Som også stemmer med den halve toppen på den sirkelen. Ok, da har jeg snart full tank, og det er faktisk en liten lyd. Der. Hørte et bittelite sånn dudud. Og det er bare en bekreftelse på at nå er tanken full. Så da har jeg masse soil, og da skal jeg kunne lage masse resin. Hei! Og da kan jeg lage flere plattformer og sånn. For da kan jeg har lært masse, ser du. Det jeg også kan gjøre er å bare shift-klikke der, så setter jeg tanken opp, der er han tom. Shift-klikke, tar han tilbake, shift-klikke igjen, setter på tank nummer 2, shift-klikke, så har jeg han på ryggen. Så mye enklere, og jeg skal ha resin. Jeg vil ha masse resin. Nå får vi 8 stykk ut av det greiene her. Så jeg har litt lite jeg har litt lite strøm, så jeg vet ikke hvor fort det vil gå å lage de 8 her da, men det er noe så. Da er den første plattformen klar, så jeg skal pakke ut den med en gang faktisk. Sånn, for det jeg også har funnet ut er det at hvis jeg nå printer for eksempel en research chamber, så kan du se at han printer den opp på plattformen. Da printer han faktisk klar til meg, det er jo helt genialt. Ikke det at man skal ha det da, men liksom, jeg trenger ikke flytte plattformen egentlig. Men det jeg skal gjøre, jeg skal bare snu denne her rundt, og så skal vi begynne å koble ut litt ting og tang her. Jeg skal faktisk koble ut skriverne mine, eller printerne mine. Skal vi se, jeg må koble... hvorfor får jeg ikke dette til? Sånn. Jeg trykker fortsatt litt mye på feil knapper og sånn. Ok, så vi skal ha mediumprinteren. Den skal stå her, og den skal peke denne veien. Og så vil jeg ha largeprinteren. Den skal stå på midten sånn. Og så vil jeg ha den minste printeren som skal stå på andre siden og peke den veien der. Så det betyr at da har jeg en printer der, jeg har en printer der, og jeg har en printer og en printer der. Så da har jeg alle på en plattform, og da kan jeg flytte dem mye lettere og sånn, det er jo så mye bedre! Så det betyr at jeg kan legge vekk denne her, jeg kan legge vekk denne her, og så setter vi den... skal vi se, jeg lurer litt på om vi bare skal faktisk flate ut litt her. At vi får det litt rett og fint. Cirka sånn.
Og så flytter vi den nærmere. Og så kobler jeg bare på kabelen der, og bang, så har alle tre strøm med en gang. Jeg skulle koble til denne her, siden den mater som er strøm. Ok, resten er ferdig der. Det er supert, så skal vi se. Jeg skal først trykke på den medium her. Hvorfor? Hæ? What? Ah, der. Jeg skal ha flere. Jeg skal ha platform B. Vi skal bare printe og printe og printe på det der nå. Så jeg må også hente ut masse resin herfra, sånn. Og så skal jeg printe flere plattformer når den er ferdig. Ok, så det betyr at jeg skal begynne å pakke sammen masse forskjellige plattformer og sånn her. Og vi lagde jo denne her... Hvor i alle dager er den blitt av da? Jeg lagde en sånn der packager. Gjorde jeg ikke det? Hvor er den blitt av? Han var jo her den nettopp. Var ikke det? Eller har jeg rotet vekk? Har jeg han på meg? Nei. What? Ok, jeg vet ikke hvor det er blitt av packageren. Jeg testet den jo ut. Jeg fant ut hvordan den fungerer. hvis jeg lager en ny packager, så skal vi se noe stilig her. Jeg må ha noe graphite. Hvor har vi graphite? Er det graphite? Det er graphite. Så hvis jeg printer en canister, nå skal vi se noe stilig her. Det jeg kan gjøre nå, hvis jeg tar av den for eksempel, og så setter vi den der, og så kobler jeg av kabelen her. Hvis jeg nå tar den packageren, hvor enn den ble av, der er den, så kan jeg sette den, ikke sette den på de punktene, for da låser den seg bare på punktet. Men hvis jeg setter den en helt annen plass, for eksempel litt på siden, vi setter den der, så kan du se det lyser grønt oppå, og nå kan jeg gjøre sånn, og så pakker jeg de sammen. Så genialt! Så nå blir det skikkelig opprydning i basen min her. Skal vi se om vi flytter den bort der, og så printer vi en ny platform B. Denne her kan vi for så vidt bare pakke ut. Sånn, og så skal vi ha furnacen oppå den veien. Og nå kan du også se at han automatisk la iron ned på siden her, som også er ganske genialt. Og det jeg også har funnet ut, jeg har funnet ut masse greier, skjønner du. Det er at jeg kan ta av medium storage, og så kan jeg legge den oppå her, og så pakker han seg ut på denne måten, og se hvor mye mer plass der oppå her nå. Så det betyr at hvis jeg setter, liksom smelter igjen og sånn nå, så vil det rett og slett lande oppå denne plattformen. Så jeg skal også printe noen sånne medium storage. Koster han 5 resin? Nei, han koster 2 resin. Ok, så der har vi enda en plattform. Jeg skal vente litt her nå, at ikke jeg... lage for mange og sånne ting. Men jeg skal i hvert fall ha denne her. Og den setter vi oppå der. Og så pakker vi den ut. Så da vil den nå legge seg flatt ned sånn. Og da har vi plutselig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 lagringsplasser på én plattform. Det er jo helt vilt. Så der er den ferdig. Jeg setter den der midlertidig før jeg begynner å koble sammen alt her nå. Det neste er at jeg vil lage en plattform til den. Skal vi se, jeg skal faktisk gå litt over og prøve å finne ut hvor mange plattformer jeg faktisk trenger her. Ok, jeg har kommet frem til at jeg trenger 3 plattformer. 3 sånne plattformer så det. Så det betyr at jeg trenger faktisk mer resin. Jeg lurer på om jeg har hørt en sånn der doom-doom-lyd. Ja, den var ferdig å... skanner her, så da bare skanner vi mer og mer og mer. Jeg vil ha mer research. Vi trenger bytes. Masse bytes. For de som lurer, så blir det Astroneer neste uke. Så jeg kommer til å fortsette mandag til fredag neste uke, og klokka 17.00. Og så fullfører vi spillet. Vi skal i hvert fall prøve å fullføre spillet. Så det går litt sent å printe her nå, for jeg har litt lite strøm og sånn. Det er i hvert fall den ferdig, så hvis jeg bare setter den her nå, og så pakker vi den ut, så vil jeg faktisk ha denne her, oppå her. Og så skal jeg gjøre samme opplegget der. Jeg skal ha sånne medium-greier på sidene og bla bla bla, sånn at når jeg er ferdig her, så vil han bare sette det på plattformen. Vi vil få 16 nye lagringsplasser og sånn, så jeg digger dette her. Vi kobler ifra, og så legger vi denne her vekk. Det kommer til å gå en del ressurser bare på å bygge om basen her nå, faktisk. Skal vi se, hadde jeg råtegn til? Nei, så nå må jeg faktisk hente mer soil, eller jord. For det jeg vil ha oppå denne er den maskinen her. Så snur vi bare den rundt og setter den bak her midlertidig. Vi snur den rundt og setter den bak her midlertidig. Noe sånn. Vi må pakke sammen den. Vi må pakke sammen denne her. Så jeg kobler fra den. Jeg skal også kjøre en stor plattform på denne her.
For da slipper du å ligge ned på bakken på denne måten. Så det fortrenger jeg mer resin. Så da stikker jeg bare ned i caven, og så henter jeg mer jord. Så det er utrolig hva du kan finne ut med å bare ta deg en liten tur på nettet og bare søke litt, liksom. Det jeg rett og slett søkte var litt tips og triks når det gjelder spillet, og det var da jeg lærte om de plattformene der, og hvor effektive de faktisk er. Og hvor effektivt det er å ha to tanker på ryggen til å ta imot jord. Og grunnen for at det går med to tanker er det at hvis jeg skal bestille ammonium, som jeg bruker for å lage rakettene mine, så krever det to tanker full med jord. Ikke sant? Så derfor går jeg alltid med to tanker på ryggen nå. Det er i hvert fall det som er tanken. Hei, hei. Ja, nå har vi koblet ut den som lager resin. Det er jo ikke helt bra. Skal vi se med oi. Vi bare setter den midlertidig her med, og så bare kobler den til. Bare sånn at jeg får lagt med mer resin, for hvis ikke får vi ikke lagt plattformer. Så sånn, og så hiver vi bare på den maskinen her. Sånn, da får vi mer resin. Ok, jeg må lage flere packagers. Hvor mye graphite har jeg egentlig? Jeg synes det er litt vanskelig å finne graphite. Jeg vet liksom ikke helt hvor det er jeg finner det heller, så dette her kan bli litt sånn skummelt. Jeg vet ikke om jeg klarer å finne så mye som jeg trenger i løpet av denne episoden, men det finner vi ut. Jeg skal få lage en packager. Jeg skal ha en packager til, sånn, for jeg skal ha pakket ned de to. Jeg skal også ha en for å pakke ned den der borte, så da må man ha en til. Er det mer jeg skal pakke ned? Jeg tror ikke det. Og så har jeg funnet ut en annen veldig stilig ting, og det er det at hvis du ser her nå, så kan jeg ta den ganske langt vekk. Ikke sant? Og du ser han lyser når jeg tar muset over. Men hvis jeg går bakover og kommer her til, så får jeg ikke tak i den, for han er for langt vekk. Men hvis jeg går her til, for eksempel, så er jeg alt for langt vekk. Men hvis jeg trykker E for å ta fram våpenet, så har jeg plutselig mye lengre reach. Og da kan jeg plukke opp ting langt vekk. Så det er en litt sånn cheaty måte å gjøre det på, men det er en fin måte å hente ting som ligger langt, langt, langt vekk i stand. Skal vi se, vi setter den oppå der, og så bare gjør vi sånn og sånn. Og så skal vi sette en oppå den her borte, det ser ikke ut som jeg når bort. Altså, når du holder noe, så har du ikke samme reachen, for du må jo holde i våpenet, det er det som er poenget. Jeg skulle egentlig ha pakket ned denne her også. Vent litt nå. Hva plattform er det jeg bruker for deg? Nei, vi skal ikke pakke ned den. I stedet for, så skal jeg faktisk pakke ned denne her. Så jeg kobler den av. Setter den oppe der. Og så pakker vi den i sammen. Jeg har jo masse greier jeg ikke har bruk for her nå da. Men det er noe så. Og så skal jeg ta med meg denne. Og sette den der i stedet for. Og så bare kobler vi den på sånn, og så gir vi vindmølle. Nei, jeg må ha... Eller vent litt, blir det feil det? Det er mulig å ha gjort en feil her nå. Det er ikke så rotet. Det vi skal, vi skal lage flere... Wow! Vi skal lage flere Platform B. Så jeg må ha mer resin. Mye, mye mer. Så som du ser så har han lagt det ned på her nå, så det er mye mer lagringsplass når han gjør det på denne måten. Men vi skal ha en plattform BT. Og det jeg skal gjøre med den plattformen her, er at jeg skal koble av den pluggen her ganske snart nå. Straks han er ferdig. Der kobler jeg den av. Så pakker vi den ut. Og så skal vi sette den oppå der. Denne her skal vi pakke sammen. Og så skal jeg ta den vindmøller og sette på enden der. Og så skal jeg ta en vindmøller og sette på enden der. Oi, jeg bommet litt. Sånn. Så det betyr at vi kan ha en til etter solcellepanel her. Og da har vi plutselig en liten strømkilde også. På ett brett, for å si det sånn. Så det betyr at denne her skal pakkes sammen. Vi har ikke bruk for denne her lenger. Så jeg trenger flere packagers. Vi er nødt til å finne graphite, faktisk. Uten graphite så får ikke jeg fullført det prosjektet mitt her. Sånn. Har jeg mer graphite? Nei, det ser ikke sånn ut. Uansett, jeg setter ennå en plattform B på smelt, for jeg trenger en til den der borte. Og det blir den siste, og resten jeg skal lage er masse sånne medium storage. Jeg må slutte å stille meg i veien for printeren. Jeg skal printe ut masse sånne, så jeg trenger mer resin. Men det jeg skal gjøre nå, jeg skal rett og slett...
Jeg lurer på om jeg skal låne deg her litt. Kan du bare gå opp og... skal vi se, gå vekk. Jeg vil låne deg her litt. For jeg skal ut på... jeg skal rett og slett ut på resin-jakt. Nei, ikke resin-jakt, men graphite-jakt. Jeg trenger ikke den siste vognen med meg, så jeg kobler den av. Graphite. Hvor finner vi graphite? Jeg tror vi vil finne det oppe i fjellene, så... Hei! Hvorfor er det ikke... Hvorfor er det ikke luft nå? Må jeg ha en sånn... har jeg ikke mer tethers? Skal vi se, jeg må bare lage noen tethers. Det er et eller annet som ikke stemmer med luft her nå. Skal vi se, sånn. Stik setter en der. Ok, da er det liv i alt. Ok, det er nok jeg som flytter en plattform og så mister det kontakten og sånne ting. Men jeg tror jeg vil denne veien her. Jeg tror jeg vil prøve oppi et fjell og så se om det er graphite. Det var graphite. Jeg ser graphite. Eller er det ammonium? Ja, det er ammonium. Men vi tar det jo. Jeg har alltid brukt for litt ammonium. Var det alt? Neida, det er mer under her. En eller annen plass. Hvor er du, venn? Der er du. Hei! Det var en stack. Jeg tror jeg går for to stacks, jeg. Siden vi har vognene med, så har vi plass til masse opplegg her. Sånn. Nesten en stack nå. Der. Nei, en til. Ok, en til tydeligvis. Hvor er du hen? Der er du. Sånn! Der har vi det. Ok, jeg tror du holder med to stacks. Og se her, her er det jo en sånn medium storage. Ja, men... Åh, jeg skulle hatt med meg den andre vogna likevel, eller den tredje vogna. Det var litt kjipt. Det var faktisk skikkelig surt. Ja. Men da vet jeg den er der, så får jeg huske på at den er der. Som om jeg klarer å huske det, liksom. Tror jeg ser graphite. Hvis jeg tar og stopper her, så tror jeg det er noe graphite her. Ja, her har vi graphite. Perfekt. Ta litt tid og så båre inn i fjellet, for det er litt sånn hard grunn. Ok, det ser ut som jeg har fått alt graphiten her. Nei, det er bittelitt her. Og det er enda mer her. Ok, var det alt? Nei da, det er enda mer. Det er veldig viktig også å båre skikkelig, merker jeg altså. Det kan ligge ganske langt under jorda. Men det tror jeg var det siste. Og da trenger jeg luft. Ok, men jeg synes muligens jeg så noe litt lengre opp på fjellet her også. Jeg mener på jeg så noe der borte. Ja da, der har vi også graphite. Perfekt. Og her er det litt mjukere landskap. Så her skal det gå litt fortere å bore det frem. Ok, jeg lurer på om det var alt faktisk. Da var ikke så mye her, tydeligvis. Jo, der var det litt, tror jeg. Så ikke jeg et symbol der? Jo, og det er et eller annet her, en eller annen plass der. Aha! Jeg fant mer. Er det mer? Jeg vil gjerne ha litt det. Å ja da, det er mer nede under her. Luft! Jeg må ha luft! Ikke bra, ikke bra. Ok, men jeg tror jeg har en del her nå. Jeg kan ta og printe... Skal vi se. Worklight, bla bla bla, packager. For saken er det jo da at det som er så fint nå, det er det at nå når jeg har bort etter graphite, så har jeg også fulgt opp soiltankene mine, eller canisterne mine. Noe som betyr at jeg kan faktisk bestille graphite i den centrifuge-tingen, tror jeg. Jeg håper det. Det kan godt være at det jeg sier nå ikke stemmer. For jeg er faktisk litt usikker på om det går an å bestille det. Men vi prøver, så ser vi. Om det var her jeg kom fra, jeg tror ikke at det langs fjellet her, gjorde ikke det? Og så har jeg også tatt en liten titt på roadmappen til utviklerne. Altså hvis du ikke vet hva en roadmap er, så det er rett og slett et, på en måte, hva skal man si? Et skjema på en måte fra utviklerne som viser, der oppe er det graphite, tror jeg. Er det graphite? Der er det graphite, mistikk å ta det jo. Men et roadmap er på en måte et skjema som viser hva utviklerne planlegger for fremtiden når det gjelder spillet. Og jeg trodde det var sånn at nå når spillet er ute, så kommer de liksom ikke til å gjøre noe annet enn å bare oppdatere det av og til for å fikse bugs og sånne ting. Men nei da, i roadmappet så er det alt mulig. Der er snakk om nye maskiner, der er snakk om automatisering etter hvert, at du kan lage fabrikker og sånne ting, eller kanskje ikke store fabrikker, men i hvert fall litt mer automatisering. Jeg håper de legger inn et eller annet sånn at vi faktisk kan bore etter ressurser automatisk. Det hadde vært helt fantastisk. For det spillet her hadde vært perfekt for det.
Så det er litt stilig. Åh, her er det jo masse graphite. Ok, jeg har en del stacks her nå. Jeg må komme meg tilbake til bilen før jeg... Jeg skulle ikke si før jeg drukner, men jeg vet ikke det jeg gjør da. Sånn. Der er mer graphite der oppe, men vi kan hente det senere, tenker jeg. Oi, litt krasj. Det var jo litt dumt av meg å ta med meg så mye lagringsplass og bla bla bla, og så fyller jeg det ikke opp. Ja, jeg har litt hastverk. Jeg har lyst til å rydde i basen, ok? Det er det jeg har fått for meg nå. Så det jeg skal gjøre, jeg skal ta og kjøre litt på siden av denne vognen her, sånn at jeg lett kan hykke den på. Så noe sånn som det. Der tror jeg skal funke. Skal vi teste. Sånn og sånn. Ja da. Hei! Oi, hva skjedde med hjulet? Det er oppe dette av. Ok, da har vi noen packagers, så jeg må pakke sammen litt av hvert her. Men jeg skal pakke sammen denne her. Det kan godt være at jeg får bruk for alt det her, altså. Det er bare det at prosjektet mitt nå er å rydde opp i basen min. Skal vi se, jeg må ha mer resin. Jeg må lage mye mer resin. Så skal vi se om jeg hiver tanken på der. Og tanken på der. Plukk opp den igjen. Og sånn, så får vi mer resin. Men ja, det handler jo om å rydde opp og sånn, og da kan det være greit at ting ikke tar for mye plass og sånn, tenker jeg. Så sånn, hva mer skal jeg pakke sammen her? Vi skal altså ta av den, så vi kan pakke sammen den plattformen der. Sånn. Den plattformen her kan vi pakke sammen. Jeg må lage en til packager. Åh, det er så gøy det spillet her. Det, vet du hva, det er helt fantastisk. Jeg digger det spillet her. Sånn. Nice, jeg liker det. Ok, så da har vi en del esker og sånne ting som jeg må gå igjennom senere her. Jeg bare stabler de her så lenge. Sånn og sånn. Ok, det er masse ulyder her nå. Jeg tror de står og vipper. Ok, det var ikke så lurt å sette dem opp en annen, tydeligvis. Jo, der stoppte det. What? Ok, der fikk jeg det til. Nå står det ikke å mase der lenger. Oi, hva var det nå gjorde? Jeg skal ikke ha den på meg. Jeg skal legge den der. Skal vi se. Den skal vi bruke. Så den setter vi der og pakker ut. Og så setter vi den oppå her, den veien. Sånn. Bare flytter den vekk midlertidig. Resin, er du ferdig? Du er ferdig. Supert. Og jeg har full backpack. Jeg har noe ammonium som jeg ikke trenger her nå. Så printer jeg ut flere medium storage. Jeg skulle ønske at jeg kan nå å queue, eller sette opp kø. At du kan bestille flere ting og printe. Jeg ser jo at det kan være litt problematisk med tanke på at det kommer i veien. Men kanskje han kunne flytte eskene til sies eller et eller annet sånt. Jeg vet ikke. Det er kanskje litt mye å be om. Men der har vi den, og jeg tror jeg vil ha den på der borte. Bare pakke den ut. Nei, jeg vil ha den oppå her. Sånn. Nei, jeg hadde på den, ja. Stemmer det? Jeg har jo her. Så sånn, og så setter vi den. Skal vi se, jeg må ta den oppå der. Den oppå der. Setter vi den oppå der. Sånn. Supert. Der. Sånn, da er den klar. Jeg trenger 1, 2, 3, 4 til. 4 til. Har jeg råd til det? Jeg tror faktisk ikke jeg har råd til det. Jeg har 1 der. Og det var 2. Og så har jeg bare 1 resin igjen. Så jeg trenger 3 resin til for å fullføre det prosjektet her. Har jeg noe resin i nærheten? Eller har jeg fått hentet ut absolutt alt? Det er så mørkt nå, vet du, så jeg ser ikke. Men uansett, jeg kan ta deg bak på sekken, og så springer jeg bort hit. Og så setter jeg en oppå der, setter en oppå der. Oi, nå setter jeg ut masse tethers nå, ikke noe jeg holder på med. Sånn, og så pakker vi ut den der, pakker ut den der. Ikke nå, vet du. Så nå blir vi kvitt alt det som ligger på bakken her, ikke sant? Nå kan vi begynne å lagre det på litt forskjellige plattformer og sånn. Men jeg trenger altså 2 til. Skal jeg bare hente jord og bestille 8 nye resin? Nei, det er resin der. Jeg ser bittelitt der borte. Aner ikke om det er nok, men forhåpentligvis. Skjønne, der fikk jeg den siste stacken jeg trengte. Så da tar jeg også og sparer de 2 canisterne. Det er ikke sikkert jeg trenger å bruke det på resin. Så det betyr at jeg må printe ut de siste medium platforms. Jeg trenger altså 2T. Var det ikke det jeg fant ut? 2T, vi har på den. Vi har på den, og vi mangler på den. Så det stemmer veldig, veldig bra. Det går forresten ikke an... Jeg kan vise dette på. Når denne her printer ut, kan jeg forklare en liten ting.
Noe som jeg har testet. Hvis jeg tar denne medium storagen med meg her nå, så pakker vi den ut. Jeg kan ikke gjøre sånn som dette her og ha fire vindmøller oppå der. Det funker ikke, for du ser han vil ikke låse seg oppå. Og det er på grunn av dette en storage og ikke et fundament, for å si det sånn. Men det går fint. Sånn, og så er det den siste som er der. Og den skal da på enden der. Og så pakker vi den ut. Sånn! Da har alle maskinerne mye bedre lagringsplass og sånne ting. Så det jeg skal gjøre da er, i mellom opptak, så skal jeg ta og rydde opp i hele basen min, sånn at det ser mye ryddigere og finere ut her. Og så skal vi faktisk tilbake til verdensrommet, for vi skal på en annen planet. For jeg har også gjort litt research rundt dette her, og finne bytes. Og jeg har funnet ut at det er en planet som visst nok skal ha veldig, veldig mye bytes. Og da tenker jeg, veldig mye bytes faktisk. Så derfor vil jeg teste ut den i neste episode. Så da blir det masse ryddig jobb på meg her. Tusen hjertelig takk for at du så på. Du må gjerne trykke like for å vise din interesse til denne serien. Jeg kommer til å spille gjennom hele spillet, men hvis det er sånn at folk ikke bryr seg så mye om serien, så vil jeg heller ikke at serien skal ta plass for andre serier, ikke sant? Men så langt så ser det ut som folk har koset seg veldig med dette her, så jeg kommer til å fortsette neste uke også, men det er veldig viktig å bare vise at du er interessert i serien. Så bare ta deg tid til å scrolle litt ned og trykk på like. Tusen takk. Hvis du har lyst til å abonnere, så er det helt gratis. Sett utrolig stor pris på det. Vi ses. Ta-ta!